skal vi det, og der det 2-0 til Ørn. Der det 3-0 og finner Nuno som slår inn, og der det 4. Ja, kommer igjen med Jens Erik, prøver da å lukke over keeper, og den treffer stolpen, og der det da. Nu klubbas så det är. Lett så det hele Ørn som kan komme på en kontering, og keeper ute og sykler, og Alex Kravjec kan sette 2-0 til Ørn. Det Arkan Brovina, sammen med Ole Opptun. Hva gjør Arkan Brovina? Han går for skuddet, og det står 3-0. Arkan Brovina med et soloraid.
kjempeflott. Vi kallade ut på Jotlandstadion, hade en kanske 2-0 till Örn Horten. Ole Opptun, kan Ørn få et innlegg? Bra, slått, der da! Der sitter han for Ørn, og det Håvard Hettvik! Der Tørnby, vinneren, og det mål! Det Tørnby som ytterst å sette gollen. Han pleier å ta corneren. Nå han I boksen, og han setter den. Det et... slår inn, og det et fantastisk frispark!
sender den I mål. Det hans andre for dagen, og det en skikkelig, skikkelig frisparkperle. Roll på den. Suarez, han har ball, han skyter til, og han setter det tredje målet. Ørn Horten. Ørn, de har... Suarez. Og det en god ball igjennom til Hansen, som skårer. 1-0 til Ørn Horten. På første stolpe. Det litt kanonal før det stopper Thomas Knudsen som setter ballen I mål. Inn I 16. Og det sitter han fra innbytter Alex Kravic.